Hvis jeg hadde måttet velge, liksom, enten kan jeg trene, eller så kan jeg drive med friluftsliv, og det var liksom resten av livet, så tror jeg jeg hadde valgt friluftslivet. Helst ville jeg ha begge deler, men jeg ville mye heller gått turer ute og vært ute enn å trent på treningsstudio. Hadde jeg måttet velge mellom de to, så er det på en måte kjempeenkelt. Astrid her, fra Ringebu kommune, hvor jeg bor og jobber nå, nede i Fåvang. Men dette er min bakgård. Når jeg går og løper litt sånn raskere turer, så er det jo på en måte så går det jo litt fortere unna, så man bruker jo på en måte litt mindre tid på å se. Men samtidig så er det litt sånn, når man blir vant til å drive med litt sånn der, ja, jogging, løping, fast hiking, så blir jo også kroppen vant til å bevege seg ganske fort, sånn at man ikke må nødvendigvis se der man tråkker hele tiden. Og jeg elsker jo den følelsen av å liksom, på en måte føle at jeg liksom flyter innover terrenget, og så liksom se hvordan det kanskje endrer seg fra å være over en myr, eller på en måte flatere stier, begynne å stige opp i fjellet, kanskje går det over til litt klyving av og til. Og den der med å på en måte bare legge vekk alt annet. Det er jo som om hodet tømmes for alt annet hverdagslig. Og det eneste man tar inn er på en måte responsen fra naturen og hvordan man beveger seg. Det er en helt utrolig deilig følelse. Jeg føler at jeg blir så kreativ når jeg er sånn i en sånn zone, hvor det kanskje er litt, ikke sånn helt rolig, kjempesakte tur, men sånn der med litt sånn framdrift. Fordi da er det ikke plass til så mye sånn tenke på hverdagslige ting, og jeg må huske på ditt og datt, sånn som man ofte går og grubler på ellers. Så da er det som om hodet blir renset for alt det, og så ender jeg opp med å være veldig sånn kreativ. Så jeg tror jo alle mine sånn beste ideer, nå høres det ut som jeg har løst masse store verdensproblemer, det har jeg jo ikke, men alle mine sånn beste ideer og kreative løsninger har jeg kommet på i sånne settinger. Noe egentlig som jeg har tenkt veldig mye på, fordi jeg har på en måte vært så mye i naturen, og så mye både i fint vær og dårlig vær, og i liksom mektige landskap, og kanskje litt mer sånn, hva skal jeg si, nøkterne landskap, så er det jo at ofte så føler jeg meg jo veldig liten, ikke i negativ forstand, men liten i den forstand at liksom jeg er jo et menneske som får lov til å være på jorden og i naturen. Og gjennom det så har jeg jo fått en veldig sånn respekt for at vi skal på en måte ikke forledes til å tro at vi mennesker kan på en måte bestemme hvordan naturen skal fungere. Vi er jo heldige som får være her, og så må vi oppføre oss litt deretter. Så kanskje samfunnet i en veldig lang tid nå har tenkt at vi kan bruke det vi vil av ressurser og være litt sånn skjødesløse fordi vi er så smarte, så derfor så kan vi outsmarte naturen. Men det kan vi jo ikke. Bergans tar jo også sin del av ansvaret ved å prøve å gjøre produktene mer bærekraftige. Jeg har jo vært veldig stolt over at den i Lightline-kolleksjonen har en del materialer som altså gir et mindre avtrykk på planeten enn det tidligere klær i samme kategori har gjort. Jeg liker at vi lager nye ting som er bedre for planeten, og jeg liker også at man ikke alltid skal pushes til å kjøpe nye ting, men kanskje kan oppmuntres til å reparere det, eller til å resirkulere. Og det er viktig for alle sammen. Det er viktigere enn at vi bare lager mer og bruker mer, fordi vi tror vi er sjef på planeten.